forklar hvor vi er og hvor vi skal. Marianne, forklar hvor vi er og hvor vi skal. Forklar hvor vi er og hvor vi skal. Vi skal til Norge. Nei, det filmer jeg. Er det ingen som kan forklare det? Skal vi til Lillehammer? Vi! Nå. Det var ikke så vi likevel. Hvor skal vi egentlig? På energisenteret på Hunderfossen. Er det yippie? Nei. Og? Jeg hører før det dritkjennelig! Hun får sikkert ikke røyka. Hva gjør man der? Nei, det husker jeg ikke. Jeg gjorde ingenting, jeg satt og røyka. Det var ikke. Det var vi. Smil. Ah. Takk til Ronja. Ja. Jeg vil se en dritt.